Hei, mitt navn Thomas Johansson, og jeg skal være trompetlærer på det legendariske sommerkurset I jazzimprovisasjon, som går av stabelen I Søgne I sommer. Du hypp på å spille fet musikk med flinke folk, møte dyktige lærere, eller rett og slett bare oppleve bitet til Audun Kleive på Kloss Hall, så meld deg på. Det fremdeles ledig plass.